Hva er levealdersjustering? Levealdersjustering, det er at rett og slett at vi i dag, vi lever lengre og lengre enn før. Det er på en måte, og pensjonsutgiftene våre øker som følge av at vi lever lengre i dag enn vi gjorde for 20 år siden. Og den utviklingen, den så Stortinget, kom til å bli kjempestor i forhold til pensjonsutgiftene. Som et eksempel fra 1965, så var det ca. 4,6 arbeidstakere bak hver pensjonist. Og med den utviklingen som er nå, så ville vi som cirka i år 2050 vært 1,4 arbeidstakere bak hver pensjonist. Det måtte Stortinget gjøre noe med. Så de vedtok en levealdersjustering som sier at hvert årskull lever litt lenger. Det vil si at for hvert 10 år så lever man ett år lenger. Hvert 10 år. Og det gjør også at utfordringene for oss som er, eller de som blir ung, de som er ung og skal ha pensjon i fremtiden, de må jobbe lenger for å få det samme utbetalte pensjon som de som har gått av. Så levealdersjustering, det er rett og slett at vi lever lengre, og det er utfordring for staten i forhold til utgifter til pensjon.